når lærlingene begynner her, så må de først bli ganske godt kjent. Og da går de sammen med en som vi kaller fadder. Og da er de sammen med den personen 14 dager for å bli kjent med kjøkkenet og ansatte. Da. Og lærlinger i bedriften er jo kjempeartig, for det er jo så få som søker. Og når det først kommer noen, så er det jo kjempeinspirerende å ha dem som lærlinger. Arbeidsmiljøene her etter lærlingtid, det er jo ganske stor. Vi bruker en del som har vært lærling her, som både rikker og har blitt ansatt. Vi lager mat for bedrifter, for gamle huser. Og barnehager. I dag vi lager mat, forbereder mat. Og det kan variere dagen til dagen. Så noen dager vi er i hygiene og oppvask. Og noen dager vi lager mat og supper og dessert. Jeg visste ikke hva det skulle bli når jeg gikk på ungdomsskolen. Så jeg tenkte, mat, det er jo godt det. Og etter skolen så ble det bare mer og mer interessant, så nå angrer jeg ikke på det. Jeg må først gå restaurant og matfag på videregående skolen, og så må jeg gå kokk og servitør på andre året, og så lærling, to år lærling. Så det tar positive ting, og det er også sosialt, da. Det er alltid mange rundt deg der du jobber. Mye god mat, det kan være ugunstige arbeidstider, men på mye senvakt og sånt. Men det er ikke akkurat sånn her, men det er på mange andre institusjoner. Man må takle stress, for det kan bli heftig av og til. Og tempo må det også. Ja, det er viktig å ha flink og huske. Og nye skjøring i nye ting. Fordi hver dag vi har nye ting å lære.